Se på denne her. En 3 tonn tung stålkanon fra 1904 står her i en fredelig skog i Drammen. Rundt oss går folk på tur, de jogger og spiser is. Men i 1905 holdt drammenserne pusten. De var overbeviste om at svenske tropper skulle angripe byen. Denne åsen var Norges forsvarslinje, og i dag skal vi gå den hemmelige kanonveien og oppdage Drammens glemte festningsverk. For å forstå hvorfor denne kanonen står her, så må vi spole tilbake til 1814. Etter Napoleonskrigene ble Norge tvunget inn i en union med Sverige. Og i nesten 100 år kranglet landet. Det var som 2 brødre der storebror Sverige ville bestemme alt, og lillebror Norge nekta. Og da Norge endelig erklærte seg uavhengig den 7. juni 1905, så nekta svenskene å godta det. Frykten for en brutal brødrekrig var faktisk reell. Men hvorfor akkurat Drammen? Takket være svensk krigshistorie vet vi i dag nøyaktig hvordan invasjonen var planlagt. Fly fantes jo ikke, og sjøveien til Kristiania var blokkert av både Oscarsborg og Svelvik festning. Så svenskene måtte derfor marsjere over land. Planen var å landsette tropper i Vestfold, rykke nordover, og så ta Kristiania fra vest. Men for å klare dette måtte de krysse Drammenselva. Det ga det norske forsvaret en enorm fordel. La oss ta en titt nærmere på det de bygde her oppe på Øvre Skanse, og det er også kjent som Østre Batteri. Det anlegget her, det ligger på hele 232 meter over havet. Og se på dette brystvernet som jeg sitter ved siden av her. Det er over 70 meter langt, og 1 meter høyt, og 3 meter tykt. Og det er bygget i ren granitt og forsterket med en diger jordfylling foran. Og soldatene murte opp alt dette her for hånd i 1902 og 1903. Her oppe så sto det 8 feltkanoner med et kaliber på 8,4 cm. Oppdraget deres var krystallklart. De skulle holde svenskenes artilleri på så lang avstand at de ikke klarte å støtte sitt eget infanteri i forsøket på å krysse elva. De dekket områdene helt bort til Kobbvikdalen og over Konnerud, og med en enorm rekkevidde på opptil 6 kilometer. Alt som beveget seg der borte var i sikte. Kanonveien ble aldri brukt til sitt formål under krisen. Da de 12 kanonene ble slept opp i åsen her i 1905, brukte de nemlig en helt annen rute via Klopptjern, som ligger 500 meter den veien. Og høsten 1905 var situasjonen ekstremt spent under forhandlingene i Karlstad. Men politikerne innså at en krig ville bli katastrofal. De ble enige om et forlik, de rev grensefestningene, og unionen ble oppløst, helt uten blodsutgytelse. Og kanonveien ble bare brukt til militær transport en eneste gang, og det var da kanonene skulle demonteres og kjøres vekk igjen.
Kanonene ble spredt etter 1916, men i 1980 så ble den originale stålklumpen brakt hjem igjen til Nedre Skanse. Og historien lever faktisk ennå. Hvert eneste år på 17. mai braker det løs fra kanonen, når denne over 120 år gamle kanonen fyrer av morgensaluten over byen. Men for min del stopper ikke historien akkurat her i dag. For å virkelig kjenne på historien så har jeg bestemt meg for å slå leir her. Jeg skal overnatte i telt bare noen meter unna de gamle granittmurene her på Øvre Skanse. Og når mørket nå etter hvert faller på over Drammen, skal jeg ligge her og tenke på de norske soldatene som patruljerte akkurat i disse stiene i bekmørket høsten 1905. Så neste gang du går tur i Bragernesåsen, stopp opp ved disse gamle steinmurene og kjenn på historien. Når man drar ut sånn etter jobb og filmer og styrer, så glemmer man gjerne litt klokka. Og klokka 10:30, så jeg har fortsatt ikke fått spist middag. Jeg har med noen gode flatklemte kyllingwraps som jeg lagde før jeg dro hjemmefra, så det blir heldigvis lettvint da, det er ferdiglaget. Så nå skal jeg bare spise og slappe av, og så blir det natta. For i morgen må jeg tidlig opp og må rekke jobben. Da er det egentlig bare for meg å komme ned i soveposen og straks begi meg inn i Drømland, og kanskje jeg skal besøke Øvre Skanse i Drømland også. Men da er det bare å si god natt. Ses vi i morgen tidlig. God morgen. Det blir en tidlig start på dagen siden jeg skal rekke å komme hjem og komme meg på jobb. Men først så må jeg ha meg en kopp kaffe.
Da var kaffen klar. Så det bare en nydelig par dråper før jeg må pakke sammen. Da har jeg fått pakka og gjort meg klar, så nå må jeg bare skynde meg noen få minutter bort til bilen og kommet meg hjem og startet dagen. Jeg håper du har satt pris på denne historien oppe fra Bragernesåsen her i Drammen. Jeg synes det har vært spennende å lære mer om Kanonveien og hvorfor vi har faktisk hvorfor det er slik oppe i åsen her. Men det var en liten tur, en lokal historie for en gangs skyld. Så jeg håper du har satt pris på det, og vi gjør det enkelt, så ses vi i neste eventyr.